Ja, hei igjen, mine venner. Jeg fortsetter der jeg slapp i går, rett ut forbi Piren Pub omtrent. Dette er der som hun galne frisøren holdt til i gamle dager i Klubbgado. Det er jo en fin nok bygning dette her. Det er faktisk en av de fineste bygningene som står igjen i Stavanger. De bygger jo så mye stygt nå. Dette her var kontorene til Storebrand. Det har blitt et hotell nå. Det ser vel greit nok ut, det. Ingenting negativt å si om dette. Det ser helt greit ut. Motsatt side av Arkadebroen, der har de da satt opp et budskap på veggen av gamle Domus. Ja, det er mye fin gatekunst i Stavanger. Dette er ikke det fineste kunstverket, men som sagt, det lever jo opp da. Men dette er Breiavatnet, og der har de nå bestemt seg for å bygge sånn en monsterbygg på 16 etasjer. Og så krangler de om det skal bli høyere, og så altså, jeg har jo et forslag. Bare fyll i hele Breiavatnet og bygge et kjempehus i stedet for. Bygg en skikkelig skyskraber. Altså, gjør sånn som de hadde tenkt å gjøre når de skulle bygge jernbanestasjon. Fyll dritten igjen og bygge et hus. Vi trenger ikke Breiavatnet. Det er ikke noen inntekter på det, er det det da? I denne parken her var det Magne Ove Larsen sang «Og la kom alle sammen bli med til eventyrland for å se». Dere husker jo Toya-filmen. Den startet jo på mange måter der, Stavanger-sekvensen. Dette er domkirken. Sist jeg filmet den, så var den med presenning på forsiden. Nå har han fått presenning på baksiden. De bruker i hvert fall veldig lang tid på å pusse opp dette her. Det er ikke akkurat så veldig kjekt for turistene, men for meg har det ikke noe betydning, for jeg kjenner jo Stavanger. Ja, så har vi kommet til Sævlands ørken igjen da. Skal vi se nedover mot havnen om det er noen fine småbåter å se. Åh, nei, vi kan ikke ha disse svære greiene her. Altså, disse cruiseskipene voldtar jo sentrum av Stavanger. Det går ikke an å ha dette her. Altså, cruiseskipene må ankres opp ute i byfjorden. Dette her ser jo grusomt ut. Jeg fatter ikke at dette er lov. Burger King på torget burde vært ulovlig. Og Starbucks i torgtrappene, det burde også være helt ulovlig. Ulovlig. Jeg synes det er helt på trynet. Men nå har jeg tenkt å gå opp i retning mitt barndomshjem for å se hvordan det ser ut der. På veien så går vi jo forbi gamle Stavanger bibliotek. Det er ikke så veldig fint, men det er jo et gammelt bygg da. Dette her, dette er den stilen som bystyret hadde vedtatt at hele Stavanger skulle ha. Sånn som, dette er en forbrytelse. Jeg synes hele dette her svømmehalsbygget er en forbrytelse. Det ødelegger hele miljøet her med denne fine parken, Lendeparken. Ja, i inngangspartiet i Lendeparken, der har de jo satt opp en statue av Gøril Førsund. Den heter Lendegutten med fagamatøren. Den står der sånn helt ytterst, nesten ut forbi. Det er på grunn av at de som forstår seg på kunst, de synes ikke at Gøril Førsund er en stor kunstner. Hun kan ikke blandes sammen med far til Bianken, altså Hugo Vatne, som har lagt denne her, som heter Lendes metoder. Den Lendegutten med fagamatøren, den ble gitt som gave av Gottfred Borghammer, og denne her ble gitt som gave av Hugo Vatne. Etter at han fikk betalt for å lage denne lenden med ponykjæra, den var han ikke fornøyd med selv, fordi at han ble pålagt av Lendeforeningen å lage lenden med sixpence, mens han hadde heller lyst til å ha flosshatt. Så den flosshatten og sånt, lendes metoder, den lagde han på egen hånd da.
Dette er utkanten av gamle Stavanger. Jeg har ikke tenkt å gå inn der I dag. Der ligger noen YouTube-videoer fra gamle Stavanger. Jeg har lagt ut mange selv også. Det bare å søke. Altså, jeg kan ikke tilfredsstille alle behovene her. Men se her. Se hvordan dette cruiseskipet syns fra gamle Stavanger også. De båtene alt for store det ligger og ødelegger miljøet I Stavanger. Jeg syns det helt på trynet. Ja, nå har vi kommet oss til... Ja, vi har kommet oss altså opp til Løkkeveien og starten på Tankes Vilandsgade. Her lå Rodler Bar før I tiden, som hadde de beste pulsene I hele byen. Men den jo bare historie. Og skal vi si, Lars Herterviks plass nesten historie det også. Se altså, stakkars Hertervik kan konkurrere med disse høye, stygge husene her. Midt I, altså, dette det som igjen av Hertervikparken. Det jo rett og slett, ja, jeg synes det rett og slett tragisk å se. Han der den moderne kunstneren med disse rustne mennene har jo fått opp et bidrag her også. Han morsom. Jeg har enda ikke googlet hva han heter, så dere får bare google hvis dere har lyst til å vite det. Jeg sa at jeg ikke visste hvem det var, og at jeg ikke googlet. Og jeg har ikke googlet noe heller. Sånn det bare. Google selv. Dette rett med siden av Herterviks plass. Du skal være ganske syk I hovedet hvis du synes at dette fint. Altså for meg så ser det ut som bygninger I Marbella I Spania. Det kunne vært midt I Marbella dette her. Så stygt ser det ut. Dette jo rett I nærheten av... Ja, der ser dere. Lærdal sitt bygg rett I høyre billedkant nå. Se her V-sentralen. Her lå V-sentralen. Det var her V-sentralen lå. Ja, det jo mange som vet hva V-sentralen var. Ja, ok, den der var litt insight, men sånn det bare. Før I tiden så syntes vi at disse betongklossene her var veldig stygge. Vi syntes synd på de som bodde I sånne betonghus. Men I dag så framstår vel kanskje de som noe av det fineste. For det at... Der så det trykkeriet lå lengre ute I gado. Bare se hva de har satt opp der. Tenk hvordan det vil se ut om 15 år, når det begynner å bli skjedelig over det hele. Det kan umulig bli noe særlig fint, altså. Det ikke det styggeste de har satt opp, men ærlig talt, fint det jo heller ikke. Utsikten mot sjøen, den har jo blitt veldig begrenset I det siste. De har bygd så høye hus. Her en av de få plassene hvor du klarer å se inn til Ryfylke. Det nesten ikke mulig å se Ryfylke lenger. Dette det gamle huset til Gunvald Fosså, kinokontrollør I særklasse på Stavanger Kinematografer. Rest in peace, Gunvald. Du var en veldig, veldig god kinokontrollør. Det var her han bodde. Jeg har nå tenkt å forlate hele Randabergveien for å gå opp til Lindeveien og se på barndomshjemmet mitt. Lå på hvordan det ser ut der. Jeg har ikke vært der på ja, langt over 10 år I alle fall. Så det jo opp her. Man går opp Lyngveien her for å komme opp til Lindeveien som ligger på toppen av byhøven, sånn mer eller mindre. Da. Ikke helt på toppen. Og når du kommer opp til Lindeveien, så ser det faktisk ikke ut som det har skjedd så mye siden jeg var ung og bodde der. De fleste husene ser mer eller mindre helt like ut. Det rett og slett, det ser ut som det fråser I tid på en måte. Og det jo litt hyggelig at ikke alt skal rives og erstattes med gråe betongbygninger. I det huset som jeg nettopp så bodde Rune Kåda, som jeg har kjent siden jeg var 5 år. Så det vel kanskje den Facebook-vennen jeg har kjent lengst sånn I virkelig liv. 5 år var jeg når jeg ble kjent med han. Eller kanskje det bare var 4. I det blå huset midt I bildet nå var det Fei bodde. Ja, jeg skal ikke kommentere mer om Fei for de som ikke vet hvem hun var, men kjekk jenta I alle fall. Dette mitt gamle barndomshjem, og det treet der.
Det var vel sånn 5 meter høyt i min tid. Det har blitt stort. De har forandret fargen, men det er stort sett det de har forandret. Det var jo en blå farge på dette. Nå er det ikke blått lenger, men det er ikke mye de har forandret. Og til og med det uthuset som hadde tenkt å rive har de tatt vare på. Så jo, dette er nesten som en frosen tidskapsel, bortsett fra blåfargen da. Det var, jeg vil si at det var finere nå. Den blåfargen, den var veldig spesiell. Det var noe arkitekterne i sin tid bestemte at det skulle ha. Nei, det ser finere ut nå. De har tatt godt vare på mitt barndomshjem. Det er jo hyggelig å se. Ja, det ble litt langt det der bildet der da, men dere vet jo at disse her videobloggene lager jo jeg bare for meg selv, så hvis noen gidder se det, så er det jo det en bonus, rett og slett. Jeg har bare lyst til å ha bilder av hvordan det så ut, for det kommer sannsynligvis aldri til å se det igjen. Nede på Randabergveien igjen, rett ned forbi. Her var det en fin stasjon i gamle dager, det har blitt til en SO-stasjon nå. Så ser vi nå midt i bildet ungdomsskolen hvor vi gikk og slavde i mange år uten å bli noe særlig klokere av det. Jeg skal jo ikke akkurat påstå at jeg synes at lærerkvaliteten var så veldig høy den gangen. Så ser vi utover i retning Smiene og Reinskau. Er det noen som husker Reinskau? Det var jo veldig bra. Dette huset som ligger midt i bildet nå, det oppfattet meg allerede når jeg var ung, som å være veldig gammelt. Så det har jo bare blitt eldre nå da. Midt i bildet nå, der lå skraphandleren Lindås, som jo var med og drev stallen vi hadde ute i området her. Det begynner å bli nok så sånn mange år siden dette her da. De husene de har satt opp på venstre siden her, de er vel knappast noe veldig vakre da. Akkurat her var det Lindås hadde skraphandleren sin. Så det må vi jo si at det er der ikke mange spor igjen av. Nede ved Myrveien her, der hadde vi stall og beitemark til hestene våre. Skal vi se om øyeblikk kan se hvor stallen lå. Hvis du ser den flaggvimpelen, akkurat der lå stallen. Og så nå skal jeg ta og panorere oppover mot beitemarken. Dere ser at det har skjedd en del på de årene, men det er ikke så løye. Stavanger trenger jo å vokse litt, så jeg synes jo at dette ser jo ikke galt ut. Det ser egentlig helt ok ut. Så dette er jo ikke stygge bygninger, men det ligger altså der vi hadde hester og beitemark, så det er litt sånn. Her driver de og bygger tunnel. Tunnel til Hundvåg, nei Hundvåg, til Tau. Helt til Tau skal den tunnelen der gå. Det er helt sykt, holdt jeg på å si, alt skal graves av tunneller. De holder på i årevis, det skal vist ikke være ferdig før i 2019. Nå er jeg øyeblikk fremme, og dere får ikke se hvor det er henne. Dere får ikke lov å være med og se mer. Altså, det er rett og slett bare slutt. Dere får se om jeg kommer med en videoblogg i morgen, og det tviler jeg på, for jeg har ikke filmet noe i dag. Ha en riktig, riktig god lørdag. If you don't have any art, you're pretty much lost.